Hei og velkommen tilbake til denne kanalen i dag. Her har jeg litt godteri i en pose. Har masse godteri. Jeg koser oss med litt adventstund på skolen. Så har jeg denne her. Koser meg på skolen i dag. Så er jeg med en Pepsi Max, ja. Så det er det jeg har. Så jeg har det veldig deilig på skolen her nå. Koser meg virkelig på skolen. I dag er det bare en kosdag på skolen. Før det er juleferie. Så ja, det blir kjempebra. Så ja. Så jeg koser meg egentlig på denne skolen her. Så dette her er min Pepsi Max. Jeg er veldig, veldig glad i Pepsi Max. Så ja, jeg koser meg egentlig. Så ja, dette er bare min første skoleblogg. Jeg koser meg dagen. Jeg har litt sånn litt forskjellig smågodt oppi her. Og så har jeg jo Kvikk Lunsj og sånn. Oppi denne posen her. Og litt sånn frukt og sånne ting.